Da har vi kommet til den siste dagen i året, 31. januar, og jeg vil da ønske alle våre trofaste venner et riktig godt nytt år. Det kommer en hilsen fra damene etter at jeg har snakket ferdig, og vil bare takke for det gamle. Det har vært nok et tungt år, men vi biter tenna sammen. Utsiktene for det nye året er jeg veldig usikker på. Jeg har ikke noen god magefølelse, og det jeg får høre er at det snakkes om en ny lockdown. Vi får håpe at det ikke skjer, men her er vel det meste mulig, så vi får bare krysse fingrene og håpe at det ikke skjer. Det sies at det er mye covid i byen, og to av damene våre, eller ditt og ei til, har jo fått covid. De er ikke noe spesielt syke, det er bare forløper seg som en vanlig forkjølelse. Men det er mye rundt i byen, og i går så var det også en teststasjon utenfor Tritan som testet folk der på gata. Takk for det gamle. Hjertelig takk for all støtte. Fantastisk. Det varmer godt. Vi håper at vi ikke trenger det igjen, men vi får se. Kos dere med nyttårsfeiring i kveld. Ta vare på hverandre, og så får vi håpe at vi ses på nyåret. Ha en flott feiring og et riktig godt nytt år. Takk for det gamle. To everybody, happy new year for 2022. And for a long time we did not see each other. And also say hello from Korea's Buddy Bar, me, Tari, and the staff, to everybody, and we wish to see you very soon. Then thank you so much. This is, we never forget this, for the all of you helping us for this everything, for the staff, for everything. Thank you so much for support us, for take care of us. We will never forget all of you. And we hope to see you soon on the new year, and wish everybody have a good time, and we will go together for these things. Also, be ready to be serving you on the drink, and we're gonna have a party together like before. And also, gonna say Happy New Year 2022 to everybody. Miss you all. Take care. Thank you.
Oh, I can't say. Her er en ny kokk, hun veldig sjenert. You have to take off mask. Okay, happy new year. Happy new year. Happy new year. 24 all customer in Korea bar. I will to see all the customer come here, eat my food, and I have to take make the food very good for all the customer. Thank you and happy new year, ha.